Den britiske kongefamilien er sjeldne gjester på norsk grunn, men i august kom de liten som stor. Dronning Elisabeth og prins Philip, prinsesse Anne og prinsene Charles, Edward og Andrew. Kongefamilien besøkte Vestland og Trøndelag. De kom til et sommerlig Bergen med den kongelige yacht og fortsatte langs kysten av Vestlandet. Fra Åndalsnes badet til fjells i flokk og følge på Trollstigveien. Og senere var gjestene i Trondheim og Domkirken. Det var besøk på statsministerens gård. Og en liten sjanse til å prøve fiskelykken bød seg også.